tusen takk for at jeg er blitt invitert, og på grunnlag av en bok som jeg skrev like før jeg ble pensjonert fra Universitetet i Bergen for 3 år siden, som jeg er veldig stolt av, som jeg har fått veldig mye god omtale om, som jeg har lyst til å... Det er det som jeg skal snakke om i dag, det som står i den boken. Så tusen takk for invitasjonen. Det var som de sa i det forrige innlegget, at relasjonen viser seg mer og mer er viktig for behandling og behandlingsresultatet. Og vi ser også i moderne neuropsykologisk forskning at også relasjonen påvirker hjernen vår og hormonutskillelsene på en måte. Det er et eksempel jeg kan bruke, så jeg så Snåsamannen et talent for behandling etter mitt skjønn. Han gjør, og gjør i en kontekst, så mange ting som er rett at vi alle skulle kunne lære mye av ham. Og hva er det der? Jeg behøver ikke forklare det på samme måte, men han gjør så mye rett. Så når folk kommer til han, så ønsker de en behandling, og de har en forventning om at han kan hjelpe dem, og har også mange erfaringer at det hjelper å gå til han. Så han opprettholder en forventning, og det er det ene. Det andre, han er veldig trygg. Setter seg nær, og du ser i filmen i hvert fall, at den nærheten, den er ikke truende for de fleste, men trygghetsskapende, og den nærheten som er trygghetsskapende, den er også behandlingsmessig aktiverende positivt. Og så jeg, kom en 11 år gammel jente som hadde så stiv overalt, der han også la hånden sin på skulderen til denne jenten, holdt den i konteksten av trygghet, i konteksten av at dette er behandling, i konteksten av at nå skal vi hjelpe deg, og vi kan hjelpe deg, og så ser du det at hun blir bedre. Min forklaring og det som også neurovitenskapen viser, det er det at når han tar hånden, legger den på skulderen i en trygghetskontekst, så aktiverer det reflektorisk oksytocin i denne jenten, og oksytocin er det som opphever kortisol eller stresshormonet mer enn noen. Så det er ikke så rart at hun både kan bevege seg, for hun har han ved å gjøre denne refleksen utløser oksytocin. Men det må gjøres i trygghet, folkens. En annen relasjon. Jeg hadde hatt en dame i behandling som var utsatt for overgrep, dessverre. Veldig pen dame. Så ville historien det at hun fikk en hjernesvulst og måtte opereres for den hjernesvulsten, så da ble en del av en alvorlig kirurgisk inngrep. Så forteller hun følgende historie. Det første hun spør meg om når jeg treffer hun nå, hvordan ser jeg ut, Bjørn? Jo, du ser ut som før. Håret ditt er like flott og svart som det har vært, og kan ikke se noen forskjell på deg fra før operasjonen, hjerneoperasjonen, svulsten. Og så forteller hun, og tusen takk, Bjørn, sier hun, dette var godt for meg å høre. Så forteller hun da en dramatisk historie fra et par dager før, der hun hadde tatt drosje fra der hun var til Haukeland sykehus, der det var en drosjesjåfør som sa, å du, det vakreste damen jeg har sett, det må fortelle hvor utrolig vakker, du er så flott. Og det eneste de ordene aktiverte inni hodet på denne klienten min, det var overgrepet, overgrepet, og hun fikk helt angstanfall. Selvfølgelig. Og jeg kan også si, et drosjesjåfør skal ikke si sånne ting. Så igjen, konteksten og relasjonen er veldig viktig, og at du kan skape en åpen dialog som er bygget på trygghet, er veldig viktig. Og da kommer vi inn, folkens, med veldig, veldig mange forskjellige scenarier på forhånd. Sant? Jeg snakket om når denne drosjeføren sier at denne damen var så veldig, veldig pen og helt, helt utrolig pen, det flotteste damen hadde sett, så visste ikke han konteksten som var, sant?
at hun har vært utsatt for voldtekt, dessverre. Men det var det han traff. Så, folkens, nå skal jeg vise et bilde. Og, dere skal ikke si hva dere, men jeg lurer på hva ser dere her? Og dette er et gammelt bilde fra persepsjonspsykologien. Noen ser en utrolig nydelig, vakker dame med øyenbrynene her og nesen her og kinnene her. Og noen ser en, en gammel dame her med munnen der og nesen og vorte på nesen der. Det er veldig forskjellig, sant? Og så viser det seg også det erfaringsmessig at hvordan du ser på deg selv, eller hva du ser etter, det avhenger av hva du ser her. Og det handler veldig mye om hva du møter i relasjon. Hva ser du på deg selv når du møter en annen person i relasjon til, sånn? At du har det med deg. Du har med deg disse formuleringene, og det skjer så fort. Og det påvirker situasjonen så veldig sterkt. Og igjen kan du si, når deprimerte kommer til behandling, sånn, så har de veldig mye. De ser bare denne gamle damen som ser forferdelig stygg, og ingen kan like. Og det er en tommelfinger i behandling. Gi alle ros til en deprimert, da blir de bare verre. Så det er jo en sånn enkel forklaring. Selvfølgelig må du jobbe med dem til de skjønner at de ser, sånn, at de ser seg selv negativt, og at vi bruker alle de metodene, og takk også kognitive metoder for å gjøre en endring der. Så relasjonens betydning, for det er det grunnleggende kontekstfaktor for mening i øyeblikket. Den sånn, relasjonen, og da er det også relasjonen til behandler. Og her ble det sagt noen ting. Det at du vet at du kommer til behandler, det at du vet og tenker inni hodet ditt at du kommer til behandler som kan noe, altså Snåsambanden, eller enda sterkere til en doktor, og legene er de, og i den konteksten, som er sterkest for positiv behandling, bare fordi at de er leger. Hvor mange kan ikke fortelle at de har opplevd det, at de kom med smerter, og de visste at de skulle til en lege som var grådig dyktig, og på veien opp trappene så har de ikke det vondt lenger. Ja, men det er at konteksten og forventninger og det du gjør når du vet at du får hjelp, det gjør noe med hele, skal si, hormonsystemet ditt. Du utløser faktisk automatisk uten å vite det, skal si, smertereduserende stoffer. Enda finere. Og igjen, i forskning viser du det at, og jeg synes dette er et veldig spennende forskningsprosjekt, som kanskje mange leger bruker for alt for lite, det er at hvis du postoperativt kommer inn med en stor sprøyte og sier at nå skal du få hjelp så får smertene dine, og så gir du en dose morfin som hjelper, så kommer du inn andre gangen og gjør akkurat det samme. Nå skal vi hjelpe deg, morfinen gått ut, nå skal du få en dose til postoperativt. Og så etter 50 ganger så har du halvparten saltvann, halvparten morfin, og det hjelper like godt. Og etter 10.-12. forsøket, så er det bare saltvann, og det virker fremdeles like godt. Men gir du motgiften til morfin, naloxon, så opphever du smertelindringen der det er bare saltvann også. Så det viser seg at kroppen har utløst og lært å utløse endorfiner, sånn som hjelper. Så legen, det igjen, som de sa her, må vite at du i behandling, det gjør noe med deg, og at vi rett og slett stiller oss spørsmålet, hva gjør det med deg som kommer til meg nå for å få hjelp for dette problemet? At du nå vet at vi har behandling. Og igjen, at den behandlingen, og jo mer konkret den er, og jo mer klar det målet for behandlingen er, og selvfølgelig også jo mer jeg som behandler vet hva jeg skal gjøre, så har du rett og slett en samarbeid som er unikt. Sånn. Jeg vet hva jeg skal gjøre. Den som kommer til meg tror på at de får hjelp, og da
blir ting veldig mye bedre. Derfor har jeg også satt åpen versus skjul på holdning. En italiensk professor Torino har jobbet veldig mye med det. Og smerte. Han har jobbet veldig mye med smerte. Det har jeg også gjort. Jeg kan si det på den måten. Jeg har jobbet veldig mye med smerte og vært på verdens beste smerteklinikk i Seattle et halvt år også. Men der jeg har jobbet mest med det, er med gravide. Jeg tror jeg har hjulpet kvinner skulle føde ca. 1200 damer. Og det er prosjekt på det også. Men det Benedetti finner, at postoperativt, hvis pasienten vet i forbehandling, til motsetning at de bare vil ligne med alle ledningene inn, men ikke vet de får rett behandling, men de vet ikke at de får behandling engang. Men når doktoren kommer inn og sier, nå skal vi se dette, så skal vi hjelpe deg med dette, med stor sprøyte og stor overbevisning og sykepleier med seg og hele greien, så virker smertelindrende medisin i den sammenhengen, i den konteksten, 50% mer. Og selv bevist smertelindrende medisin, der de pasienten ikke vet de får behandling, er også vist at den nesten er uvirksom. Jeg synes sånt er spennende, og at neurovitenskapene kan vise sammenhengen med hva mening og hva du tenker og hva du oppfatter, og hormonutskillelse er utrolig spennende. Og så er det dette med kompetanseerfaring. Det er at jeg som behandler kan si «dette kan jeg». Og at du får bekreftet at dette kan jeg. Det betyr at du er mye tryggere når pasientene begynner å utfordre deg på at det er ingen hjelp å få. For da begynner du å stille spørsmål, som også ble sagt tidligere i dag. Denne pasienten som klaget, hadde fått behandling. Men han var ikke klar over at han hadde fått behandling. Og da hjalp det ikke så mye. Dette er et bilde som jeg har, som sier, sett at du liker mat, og sett at du ikke er på slankekur, og sett at du tror at denne maten du får her, den er god og veltilberedt og sånt, så er det en kontekst for behandling som jeg tenker vi kan ta med oss. Sånn? Du ser de smiler alle sammen. Hun smiler for hun vet at hun har laget god mat. Og igjen kan du si, er det glede i god mat? Ja, for de som slanker seg er pyton, så vi må også vite om det. Men for sånne som meg, sånn skal dere se, for meg er det da enkelt. Så igjen, dette med alliansen, som også ble sagt tidligere, at vi samarbeider med den vi behandler, og at vi hele tiden får til et samarbeid med den vi behandler. Det er kjempe, kjempe viktig å få til. Da er informativ tilbakemelding helt avgjørende for behandling. I et forskningsprosjekt i Chicago av Scott Miller og Bruce Van Poel, så viser det seg at de aller fleste, dette er det positive med behandling og psykologisk behandling, at vi hjelper 80% bedre enn de som ikke får behandling. Men så er det, og de fleste av oss, vi hjelper, om vi ikke er superdyktige. Men de gikk inn og studerte de superdyktige behandlerne, og hva som karakteriserer de superdyktige behandlerne. Og en av faktorene der, at de er veldig åpne for konstruktiv tilbakemelding, det vil også si negativ konstruktiv tilbakemelding. Det blir ikke sånn å løpe sin vei. Men de sier, jeg tror du har rett. Det var en dame som sier sånn, hun snakket med pasienten, og så har hun sånne nyver i panen, og så sier hun, du ser så streng ut, jeg vet ikke om jeg kan snakke med deg mer, sier pasienten. Og så gikk hun hjem til mannen og sier, ja, du ser grådig kritisk ut, nå har de nyvene der. Selv har jeg opplevd det samme når jeg holdt undervisning sammen med en kollega, professor, at jeg så at han hadde nyver, så jeg tenkte, i himmelens navn har jeg sagt for noe tøv nå. Fare, signal. Så spør jeg han etterpå,
Du, jeg så du, var det noe du var kritisk til i det? Jeg sa, nei Bjørn, du fikk meg bare til å tenke. Og da hoppet jeg over sånn, hva var min kontekst? Jeg gikk tilbake igjen til det første. Når min far så på min meny var der, så hadde jeg gjort noe ramlende galt. Så jeg bare med meg den. Og gjennom alliansen styrkes av at du lager i målsetningen dine gjennomførbare oppgaver for den det gjelder. La meg nå fortelle en sånn historie. Jeg har jobbet i Olympiatoppen og som psykolog også. Og da fikk jeg en veldig god svømmer, som av og til blir så opptatt av å sammenligne seg i farten med de andre i banene ved siden av, og da svømte vedkommende veldig dårlig. Så det som jeg trente henne med på, det var at hun skulle være opptatt av seg selv og hvordan hun skulle svømme optimalt. Og det hadde hun så masse trening på. Hun trente to ganger om dagen og var veldig god. Sant? Og så sier hun følgende. Ja, Bjørn, jeg vet noe som har gått. Det er når jeg har satt inn fjerdegiret. Og da forteller han, vet du hvordan det kjennes når fjerdegiret er det? Ja, det kjenner jeg hele kroppen. Nå er fjerdegiret på det. Men hvis jeg gikk til en annen svømmer og sier, det, poenget er at du må sette inn fjerdegiret, så kan du fortelle meg om? Hva for noe tull du sier meg? Jeg skjønner jo ikke et ord av hva du snakker om. Men for denne, så visste jeg hva fjerdegiret var konkret. En god idé. For generelt dårlig idé. Toleransevinduet er også veldig viktig. At du er oppspurt at det vi snakker om nå ligger innenfor toleransevinduet, at du er i stand til å ta imot dette under de, og at ikke de gjør det blir for redd. Når jeg jobbet, jeg var med på å opprette Senter for odontofobi, og en av de tingene, vi hadde veldig gode resultater her, men en av de tingene, og vi lærte en ting til alle tannleger. Tannleger sier vi jobber akutt, og vi jobber på akkord. Så vi har ikke tid til å gjøre så mye deal med å skape trygghet til pasienten. Det har ikke vi til. Det har ikke råd til det. Og så viste vi det, for vi visste at det var sånn. Hvis de bruker tid i første timen til å gjøre pasienten trygg, så vil de etter tredje behandlingstime hos tannlegen ligge langt foran i behandlingen enn de gjør hvis de ikke gjør dette. En liten ting som vi lærte pasientene, det var det at hvis de ikke tålte mer at smerten var for vond, skulle de bare reise pekefingeren, så skulle tannlegen stoppe på momentet. Og så kjenne, var dette lett for pasienter? Nei, for veldig mange måtte vi lære dem at dette var veldig viktig for alliansen og samarbeidet. Fordi pasienten sier, vi kan ikke gjøre sånt med en autoritet som en tannlege. Og får han til å stoppe. Er du riktig rusk? Og da måtte tannlegen si, nei, det er det vi trenger. For at vi skal kunne jobbe godt med deg, så trenger jeg at du har den friheten til å reise den fingeren, og da stopper jeg. Og det måtte vi bruke noe tid på. Etter at dette var gjennomført, var oppgave for pasienten, og at det var sånn, så kunne tannlegen bare hele tiden, vi så ikke den fingeren kunne komme opp, for pasienten visste inni seg at jeg har kontroll. En god relasjon påvirker hjernen og skaper energi, folkens. Det sa de også tidligere, eller han som hadde det andre innlegget. Sånn? At det at de hadde samarbeid hadde skapt energi. God relasjon skaper energi. Og det som er veldig ålrett, det er dette tydeligvis at når det gjelder behandling, så er det mer og mer kommet opp at evidens for at det er genetisk del av oss faktisk responderer positivt på relasjonen i behandling. Fordi det er flere millioner års erfaring vi har at relasjonen den har denne betydningen. Ikke minst at hvis du treffer en trygg person som tar på deg på en trygg måte, så utløses det oksytocin. Og det er utrolig, det er den beste stressreduksjonsmetoden som finnes i verden. Dette er relasjon, tenker jeg. Det tenker at her er nærhet, her er trygghet, her er en fellesskap og allianse om blomster og sånt. Nydelig, tenker jeg, og et veldig fint utgangspunkt for senere behandling. Og der er det, hvis vi kan få til
noe sånt. Felles allianse, felles, det vi felles om det, og under smil og trygghet. Mottagelighet hos pasienten er helt viktig at vi finner ut noen ting om. Jeg kaller det for hva nå-holdningen i boken min. Hva nå, jeg har ikke satt de opp, men hva nå, kjærlighet, akseptering, nysgjerrighet og åpenhet. Det er kjærlighet også. Det er hva nå. Igjen. Når du treffer pasienter, er de aksepterende på seg selv? Eller har dere den erfaringen at hvis vi kunne hjelpe dem til å akseptere litt mer, også nederlag, jeg har jobbet veldig mye med prestasjonsangst, så det å kunne akseptere at du ikke når du får en eksamensoppgave, liksom braser i vei og skriver og har masse, men rett og slett så stille, selv om du ser at den med studentene gjør det veldig bra, så kommer du videre. Åpenhet er også et viktig, viktig poeng. Er du åpen og nysgjerrig? Åpen for det som skjer i øyeblikket, det som skjer akkurat nå, eller som man i mindfulness sier, at øyeblikket bestemmer opplevelsen din. Men også nysgjerrighet. Og igjen kan jeg da forsøke å belyse dette. Dette er et landskap som jeg synes er fantastisk. Det er ikke sikkert dere synes det. Det er i Utah. Bryce Canyon i Utah. Blir dere nysgjerrig for å finne mer ut av dette? Eller blir det bare sånn en helt høy med, jeg skal si, rare fjellformasjoner? Blir dere interessert i å se dette? Dette er en del av det. Det kalles Tors sommer. Kan dere skjønne hvorfor det heter Tors sommer? Blir dere mer nysgjerrig? Blir dere mer åpen for hva dere kan finne ut hvis dere går videre på det? Sånn ser det ut når du er nede i det. Har du enda mer lyst til å finne ut om det? Så, og det er igjen sånn, konteksten, folkens. Det er åpen for kontekst. Og at konteksten forandrer seg. Her er en gammel vitsetelling av bergenser her Hetland. At, sant, du ser, hi-hi-hi, sier de, og han rødmer og synes det er pinlig. Så har du en ny situasjon som ligner veldig. Men et historisk øyeblikk, det er helt annerledes, sant? Det gir helt andre følelser, det gir helt andre måter å snakke og utvikle videre samarbeid på. Og da, igjen, hvem skal vi utvikle samarbeid med? Det kan man spørre, hun eller han. Og igjen, metakommunikasjon, sånn. Røykeloven, hvilken røykelov? Sånn. Igjen, være obs på å forstå metakommunikasjon. Og igjen, se at det kan være ganske sterke ting. Igjen, vi har vært innom det i disse bildene, at veldig, veldig viktig med den subjektive opplevelsen av mening, det er den som teller for meg når jeg går i behandling, og at den som behandler meg er i stand til å forstå min subjektive mening, og også skape nysgjerrighet og åpne på om min subjektive mening kan ses og gjøres litt annerledes, da begynner vi å få utvikling i gang. Og det siste her, det er læring, som jeg også vil gå litt videre på, fordi at veldig ofte så tenker vi ikke at læring er en veldig viktig del av behandling. Klassisk betinging, folkens, er Paulus og hunder, at Paulus studerte spyttsekresjon, og så oppdaget han det, at de begynte å sikre spyttsekresjon på et tidspunkt når de vant til format, eller når de så den hvite frakken, altså på helt nøytrale stimuli. Og dette er en passiv læring,
Og det er en passiv læring som vi trenger å få vite mer om, og som er en veldig viktig del av det som kalles placeboeffekten. Det er at du rett og slett har lært deg sammenhenger, og spesielt på fysiologiske sykdommer, så er det veldig mye sammenheng mellom klassisk betingning og reaksjoner. Altså, nøytrale signaler utløser sterke hormonelle reaksjoner hos deg. Og på rent betingning, det er jo klart en makt. Det er noe annet skal vi bruke. Det er det at i det øyeblikket det du belønner en handling systematisk, sånn, så er det også med på å forsterke den atferden du vil ha. Men da må du være i kontroll over å kunne belønne. Du må ha belønningskontroll som Skinner hadde. Og så er det forventninger. Og forventninger er så utrolig viktig når det gjelder behandling og behandlingseffekt. Så dette er forventninger. Sånn. Hvis du er ute og skal ha deg en liten, så er det klart at når du ser en gå til himmel, sånn som det er, så er det akkurat den du vil ha. Og igjen, folkens, dette er så veldig viktig, fordi at også vi etter hvert i vitenskapelige sammenhenger har sett, hvor vi snakket om det tidligere, også om behandling og gruppebehandling. Gruppebehandling er veldig bra. Men det som hjelper i gruppebehandling, det er å se at behandling hjelper. Så hvis du er god behandler, og du viser i gruppesammenheng at det du gjør, det virker, og at den du behandler også sier at dette var nyttig, så får du bedre effekt. Og igjen, sånn som mindfulness, som jeg ikke spesielt har vært inne i, for jeg har skrevet om hypnose, og det har jeg flere bøker skrevet om, så betyr det, ja, men hvis jeg i en gruppe hypnotiserer en, og vedkommende blir mye bedre, da kommer det, kanskje du gjør det med meg også. Og har vi da en behandling som har fått en flying start? Og som de også sa, og det kan være vanskelig med rusmidler, hva skal du ha fokus på der du også som behandler lettest mulig kan vise at du lykkes i, og er det å bruke tiden på rus i begynnelsen, eller er det andre ting som er lettere å få til, og du kan lykkes mye lettere med, og som også de andre som ser på behandlingen kan se, ah, dette virker, jeg får håp. Viktige følelser for god behandling, håpsfølelsen, og det synes jeg også det ble sagt tidligere i dag, at vi kan formidle at det er håp for å hjelpe deg, og det må være at den håpfølelsen hos den som får behandling, at den opprettholdes hele tiden. Jeg er så uheldig at genetisk sett har jeg to barn som har fått cystisk fibrose. I gamle dager vil jeg si at de blir ikke mer enn 15 år fordi at de ville dø av lungeproblemer. Og min kone var i går og hørte foredrag i Bergen av noen på Haukeland sykehus, der de mente at de i løpet av de neste to årene faktisk kunne kurere cystisk fibrose med celleutvikling. Og hun kom jo hjem og var kjempe, og fikk hun håp for at vi kunne få lov å ha noe med de barna å gjøre i mange, mange, mange år etterpå. Det sånne. Og så håpfølelsen, kan vi gi et lite element som gir håp? Ja, jækla bra. Og det styrker også troen på behandling. Og det er igjen Bandura self-efficacy. Hvis du tror på den behandlingen du nå bruker, så virker den bedre. Hvis du bruker tran og tror at det hjelper deg for å få mindre sykdommer, så virker det bedre. Hvis det bare smaker pyton, og du gjør det bare for å være snill gutt eller snill jente, så virker det dårligere. Jeg har en bedre måte å ta med for det med forkjølelse. Få litt D-vitaminer under huden.
veldig god grunn for å reise til, til Kanariøyene og få litt sol på seg. Det hjelper. Det tar ikke alt, selvfølgelig. Og da er det igjen relasjonen som skaper samarbeid. Å få det til trygghet ennå. Og igjen tilbake igjen. Hvordan kan du skape åpen nysgjerrighet under de forholdene? Så det blir igjen trygghet og glede reduserer stress. Veldig god måte å redusere stress på. Og som noen sier, den enkleste måten er hvis du grådig stresser, gå hjem og ta deg en stor whisky. Hjelper ikke. Det hjelper kanskje på det subjektive og ubehaget, men det hjelper ikke på å redusere kortisol, det alt for høye kortisolnivået i kroppen. Men en god latter forlenger livet, det kan hjelpe grådig mye. Og hvis du i tillegg til får en nydelig klem av din kone som du er glad i, så er du i hvert fall helt sikker på at det er blitt bedre på stresset, mener jeg. Så derfor er det veldig viktig å hele tiden minne om at det her er det forskjellige perspektiver, og at mitt perspektiv er fra mitt ståsted, men det blir et annet perspektiv. Så jeg synes denne her viser veldig godt, ikke sant, at vi må sette oss i den vi behandler sin stol for å kunne se det med deres øyne. Og det samarbeidet, den alliansen for å få det til, er en veldig viktig del av det vi skal gjøre, og det som er behandling. Så, folkens, jeg kan jo skifte helt perspektiv nå. Nå har jeg, og det er sånn. This little light of mine, I'm going to let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. Oh, let it shine. Hvorfor gjør jeg dette? Selvfølgelig. Og igjen vitenskapen. Jo, jeg behandler meg først og fremst. Hva gjør jeg? Jo, jeg behandler. Det er mye bedre å synge enn å gå til fysioterapeut og få strukket opp. Og jeg har alltid pleid å det å synge er utrolig bra for helsen. Og så, det har jeg fleipet med og sagt når jeg har undervist, så, at de lever lenger, de som synger. Så kommer det en dame opp fra Norsk Korforbund og sier, vi har data på dette, Vormnes. Vi har data på at de som synger i kor har gjennomsnittlig 7 år lengre levetid enn gjennomsnittsbefolkningen i Norge. Ha! Er det bra? Og da igjen sier, ja, men jeg, nei, det der med å synge, det er ikke for meg. Nei, men du skal ikke du synge nødvendigvis, da. Men hvis du liker det. Og da kan jeg si, ja, men jeg synger falsk over til. En av mine beste venner, han synger. Men i og med at jeg har litt sånt gehør også, så vet jeg at han synger falsk, men heldigvis fortsetter han å synge. Og det er så bra for han. Og han er så vital. Han er over 70 år og har plenty krefter. En helt annen sammenheng har det også med generell behandling å gjøre folk her, og få folk til å synge og få musikk. Jeg skal fortelle dere en historie. Jeg hadde en sangervenn. Han er nå 86 år, og de siste årene har han vært utrolig senil. Han husker ingenting, kan ingenting, og helt vekke. Husker, det er sånn typisk senilitet, sant? Og så snakket jeg med han, og hvem er du da? Jo, jeg er Bjørn Vormnes, og vi sang sammen, og vi, og sånn. Og så spør jeg han, du, husker du den sangen, Brudeferd i Hardanger?
Og så kom det sånn, og så sang han med den nydeligste tenoren som han hadde ikke mistet noe. Og han husket alle ordene. Og da er vi tilbake igjen i behandling. Det, er dette en behandlingsform av eldre som vi glemmer? Fordi, for det første så lever de, det er ikke sikkert vi vil at de skal leve lenger når de kommer så, men de lever lenger, og de får det faktisk bedre. Og det ser ut som at det at du synger aktiverer så mange deler av hjernen at de faktisk virker som om de husker bedre etter at de har gjort det. Jeg har en venn som har vært på Solgården i Spania i 2 uker, og kan bekrefte det jeg forteller, og for der er det systematisk behandling. Og da kaller de det behandling også. Så anbefales herved at og igjen sånn, hva vet vi nå? Hva er veldig trygt for barn når de skal sove? Det er at du synger. Ja, men jeg synger så stygt! Hallo i luken. Det er det at du synger ritualet. Og det at du gjør dette systematisk ritualistisk, det er ikke at du skal synge omtrent som du var Sarah Vaughan eller noe sånt, eller en annen stor sangerinne. Det er det at du synger det ritualet, og ritualet gir trygghet, og trygghet gjør at søvnen kommer. Og at ritualet er at du synger de samme sangene, det kan jo også være en fordel. Åpenhet for pasientens opplevelse kan vi snakke veldig mye om. Og det er at vi spør, hva er pasientens indre motivering for den behandlingen? Hva er det du håper å få oppnå? Og i og med at jeg også jobber med hypnose, så er det helt utrolig hva de kommer til meg for å få hjelp på. Jeg vet vitenskapelig sett hva, så det er også vitenskapelig evidens for hjelper. Sant? Smerte, utrolig bra. Jo større skal si, skader, jo mer er hypnose den aller beste. Og vi kan også vise at det virker ved at jeg faktisk gjennom gjennom ryggmagen kommer færre smertesignaler opp til hjernen. Vi kan faktisk måle det. Så portteorien viser faktisk at hypnose hjelper. Og hjelper aller best der det er store fysiske skader. Der er hypnose aller best. Men det er bedre enn avspenning, bedre enn meditasjon, mer enn det. Og en av grunnene til det er at du må ha oppmerksomhet. Og du har hypnose handler om oppmerksomhet, og at du vet hva du skal ha fokus og oppmerksom på. Det er for hjernen vår fungerer sånn at du kan ikke være oppmerksom på 2 ting samtidig. Du kan skifte, men i det øyeblikket du er oppmerksom på det som er avspennende og i hypnose, og det bildet, så vil også smertesignalene bli redusert. Så det vet jeg at med hypnose kan jeg gjøre veldig mye med smerte. Men det er klart at folk som har langvarig smerte, vi vet at sannsynligvis er det ikke så veldig alvorlig skade de har. Men de har alvorlig smerte, for smerte er også en del av en depressiv tilstand. Da kan det bli, altså da kan du igjen si, det må du finne ut om, så at hvis du mister smerten, hva skal du gjøre hvis du ikke blir deprimert lenger? Hallo? Eller som en dame som var alt for tykk fortalte meg det, at hun var grådig god til å slanke seg helt, hun kom ned i 96 kilo, hun var 1,60 høy. Og da stoppet det helt opp. Og forklaringen er, hvordan forklarer du dette? Nei, da blir jeg så sexy, når jeg går ut ser jeg mannfolk så grådig etter meg, så jeg orker det ikke. Så og veldig ofte når du skal lete etter pasientens indre motivering, ikke sånn, så handler det om hva erfaringer har du som gjør at vi og det jeg kan bidra med, hva
kan hjelpe deg til å nå målene, som også her ble sagt. Så nydelig. Det å ha klare mål, og det å vite hvordan du skal nå målene, det er faktisk viktig. Og i Olympiatoppen så er det en av metodene. Det å rett og slett ha oppnåelige målsettinger, og vite og lære hvordan du skal nå det. Og av og til ikke er det så vanskelig, for det er en kognitiv terapi. Selvfølgelig hjelper det. Og spesielt hjelper det hvis folk vil si jeg vil ha kognitiv terapi. Når de norske kombinertløperne i Sochi, de gjorde det veldig bra. Fordi de hadde trent på følgende. Under trening så visste de og så visualiserte det som en del av mental treningsteknikken. Hvordan de skulle sitte i ho, og hvordan alt de skulle gjøre for å hoppe rett. Men de blir så opptatt av disse bildene at de landet nesten på kulen. Så fikk heldigvis treneren det, at det ene du skal gjøre, det er et lite tegn på foten der du er i balanse. Og nå har du gjort disse visualiseringene så mye, at når den balansen er der, så kommer det andre automatisk. Og når de fikk dette til, så var det 30 meter lenger ned i bakken, gjennomsnittlig. Altså dette lille tegnet utløste en automatikk, og det igjen ser du med flytfølelsen der folk fungerer veldig bra, det er at automatikken fungerer. Og som han sa tidligere, vi må huske på, folken, at de som kommer til oss, de er smarte. Og for veldig mange områder er de grådig mye smartere enn meg. De er det. Og vi må finne ut og hva er de smart på? Og da kan igjen siden vår rus. Hva er rusavhengige stort sett mye smartere enn meg som psykolog på? Ja, for meg. Jeg har en søster som jobbet i rusomsorgen i Bergen. Og jeg skjønner det ikke. For hun har ikke hatt en bakgrunn. Det var ikke sånne problemer i min familie. Så ikke visste vi noen ting om når det ble utløst. Ingen visste vi noen ting om følelsene som jeg også har lest om, ikke sant? Når det ble veldig gøy, og folk ble i veldig godt humør, sånn som like før jula eller noe sånt, så er det første et tegn på at nå er det i gang igjen. Men vi har ikke noen sånne erfaringer. Så jeg er jo så dum. Så i hvert fall, og det er klart for derfor har jeg holdt meg unna rusmisbrukere. For jeg er for dum. Jeg skjønner det. Jeg er litt bedre på angst. For det har jeg greie på. Prestasjonsangst har jeg enda mer greie på. Det er ikke så rart jeg har publisert mest på det. Så det å få indre motivering, folkens, det er at da begynner du i omtrent som du ser på dette bildet her. Nei, dumt. Sånn. At du begynner å lete, gå helt nær deg. Og hva er dette for noe? Hva skal vi gjøre? Hva er dette? Sånn, skjønner jeg ikke. Det var veldig vakkert og vakre fanger. Jo, og så ser du her. Det er tre som har ligget i 1000 år og tørket i Utah. Det er et vakkert tre. Og det er et tre, en furusort, som kan ligge faktisk 1000 år uten å råtne. En helt annen mening, sånt. Så igjen, jeg håper jeg er nå inne på dette med ressurs- og kompetansekortlegging. Grådig viktig. Jeg sier at la oss finne ut, hva er du god på? Vi må spørre om det. Og så trenger pasienten å konkretisere det. Jeg vet at mental trening, visualisering, er veldig bra. Ja, Northug, han gjorde det fra han var 2 år gammel, så er det ikke rart at han kan bruke det. Det er helt automatisert og sånn. Men så er det noen som, de har overhovedet ingen ferdigheter på det, så det kan være en kjempedårlig teknikk å hente opp bilder, og visuelle bilder innenfra, sånn. Jeg jobbet med en amyotropisk lateralsklerose-dame, som fortalte meg det at hun fortalte en historie, så fortalte meg også det at hun hadde veldig, veldig sterke evner til visualisering.
Hun hadde mistet en veldig god venninne da hun var 27 år. Og da satt hun ute på en hytte utenfor Oslo, og så så hun solnedgangen. Den solnedgangen den fylte henne, og så sa hun etterpå, hadde ikke det vært for den solnedgangen, så vet jeg ikke hva hadde skjedd med meg når hun tok selvmord, min gode venninne. Hun fortalte meg da, jeg har god visualiseringsevne. Senere, nå, med amyotrofisk lateral sklerose, så er det sånn at du mister motoriske ferdigheter litt og litt og litt og litt og litt. Mere og mere. Og da fortalte hun en historie. At hun gikk fremdeles til fysioterapeut og for å få styrke, mens hun enda kunne ha litt fysisk kontroll. Og så hadde hun gjort en gimmick til fysioterapeuten. For hun hadde trent på forhånd, og da hadde hun visualisert at hun hadde lår som en okse. Og hun så at lårene var som en okse, sine lår, og det hadde hun trent på, og kjente liksom at blodtilstrømningen i lårene også var blitt forsterket. Sånt. Og så satt hun i rullestolen, og så sier fysioterapeuten, kan du reise deg? Og han trodde ikke hun kunne. Og hun reiser seg helt suverent ut. Hun sier, du aner ikke hvor fantastisk det var, Bjørn, å se den geipa. Og når hun senere hadde problemer og skulle slappe av, så brukte hun også visualisering. Hun så seg selv som en løvinne som lå på savannen og slappet av, sånn som du bare kan se sånne løver gjøre når de er mett og dove. Og hun sa, da hadde jeg ingen smerter. Og så hun hadde også en helt annen historie, sånn som bygget på det samme. Hun var på sykehus, og så hadde hun, da må de ligge på, når de var så dårlig som hun, så må de ligge på siden. Hvis de blir liggende på ryggen, så får ikke de puste. Og klokken 3 om natten, så hadde hun falt over på ryggen, og hadde vanskeligheter med å puste. Og da gjorde hun følgende. Hun så for sitt indre blikk at det kom noen skjønne småfugler med et veldig fint, lett klede. Og så snekte de under ryggen henne, og så løftet de henne opp. Så hun ble liggende der, og da folk kom på vakt klokken 7, så hadde hun også ligget der i 4 timer, og det trodde de var umulig. Igjen, eksempel, du har oppdaget at her er ferdigheter. Nå, dette er et eksempel blant tusen. Det er igjen som du sier, du, dyslektikere, det er en diagnose. De har svakheter, sant? Er de gode på rettskriving? Er de gode på å lese? Nei. Så du kan bli veldig bekymret over det. Men hva er dyslektikere bedre enn folk flest på, så de kanskje ikke vet? De er mye mer kreative, for de blir nødt til å finne på ting, for de kan ikke lese, og de kan ikke skrive rett, så de må finne på ting. Og det er de blitt gode på, så helt fra de var små, så de blitt gode på det. Og så er det veldig ofte sånn at en av mine helter, heter Milton Eriksen, han hadde både fargeblindhet, både på blått og gult, og blått og gult, og rødt og grønt. Så han hadde bare svart-hvitt observasjon. En av de beste observatørene i psykoterapien. I tillegg var han dyslektiker. Han hadde skrevet 50 bøker. Og